Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny motorvlogg. I dag så er vi ute og kjører. Det er fantastisk digg vær. Cirka 24-25 grader og sol nå, tenker jeg. Det skal bli varmere. Klokka er så vidt 12, 11:15 på morgenen. Og som dere kanskje hører, så har jeg fått på potte. Det så dere i oljeskiftvideoen nå, hvis dere så den. Men det er en fake Acura, en Wish Acura. Jeg kjøpte ikke på Wish, da jeg kjøpte av en fyr som hadde den. For jeg la ut på Lettemse Norge om noen hadde noen fake Acura som jeg kunne få prøve, og da sa han at han hadde en. Så jeg betalte 330 kroner for den, og det er jo sjukt for sånn lyd. Jeg er veldig fornøyd, jeg synes det funker bra. Det er liksom 330 kroner, og det er mer enn bra nok lyd. Så heller enn å betale 6-7 tusen kroner for ekte Acura. Jeg har jo lyst på FMF, så kanskje jeg kjøper det etter hvert, men nå i starten så bare kjører jeg med fake Acura. Jeg har ikke råd til FMF før jeg får kjøpt meg SM-felger uansett. Jeg synes det funker veldig bra til 330 kroner, og jeg kan anbefale liksom da, hvis dere kjører sykkel og har lyst på bra potte, men ikke har så stort budsjett da, sånn som jeg, så fake Acura fra Wish. Du får det fra liksom 200 kroner og oppover, så det er jæskla bra, og jeg anbefaler det altså. Smeller godt, nesten, det er drithøy lyd også, det er høyere lyd enn i de andre båtene, til lavere pris liksom, så det, ja. Woo! Så jeg skal nå snart til Göteborg, det er torsdag i dag som sagt, på lørdag skal jeg på Blåhuset Meet i Göteborg, og jeg gleder meg til det. Det eneste som suger er at jeg må kjøre med henger dit, fordi jeg har ikke fått meg noen varebil. Jeg har spurt Flop om jeg får låne bilen hans, eller foreldre hans sin, men jeg tviler, så det blir brått henger. Det er litt kjedelig, men 80 hele veien til Göteborg. Men sånn er det, og jeg gleder meg. Det blir liksom litt gøy, fordi vi er flere som skal dit. Det blir Thor og Joachim og Tobias, Albert, og vi blir en hel haug da. Nå glemte jeg sikkert noen, sorry for det. Men det blir en hel haug som skal dit, og de skal være i Strømstad fra fredag til lørdag. Jeg skal jobbe på fredag til 11, så jeg kan ikke være med til Strømstad og være med dem. Men ja, vi kjører sikkert sammen, det håper jeg. Så det blir sikkert dritfett, jeg gleder meg masse, og det er liksom stemning å dra på tur da. En hel gjeng, og så bare chille ned i Göteborg og møte masse nye folk og bli kjent med svenskene. Det er jo fett det også, for det stunt-riding og sånn er mye større i Sverige enn det er i Norge. Så bli kjent der nede er litt kult da. Det var veldig mange av dere som likte oljeskiftvideoen min nå, det synes jeg var kult. Det var jo en video som jeg gjorde på grunn av 24MX sa at jeg kunne, holdt jeg på å si. De sendte meg olje og filtre, så da var det greit. Og det var veldig, veldig bra olje og filter. Jeg merker at den går dritbra. Han går nesten, altså han går i hvert fall ikke dårligere enn han gjorde før. Nå kjører jeg på 1060. Det skal egentlig være 1050, men han går så det suser. Det er jo ikke så stor forskjell på 1050 og 1060 olje. Det er ANI racingolje, og det funker veldig bra. Jeg vet det er mange som er skeptiske til den, men jeg har kjørt på den på Husqvarna, og jeg har kjørt på den nå. Og jeg synes det går dritbra. Så det er ikke noe å være redd for den ANI-olja, selv om den er billigere. Så vil jeg ikke si at den er mye dårligere. Så jeg synes det er helt rått. Så stor takk til 24MX. Det kommer til å bli noen unboxinger fremover også fra dem. Vi har snakket litt sammen, og de skal sende meg noen greier mot at jeg lager litt unboxinger og litt Insta-reklame og litt sånn. Så følg med på det. Det kommer til å bli helt rått. Det kommer til å bli litt sånn bleng-bleng til EX1 og litt sånn forskjellig stæsj da, så det blir bedre og ja, hele pakka da. EX1 kommer til å se bedre ut. Mye bedre ut. Jeg gleder meg masse faktisk til å få de greiene her. Og dekaler, jeg prøver å få ordnet det. Motorprovers og jeg, vi snakket sammen. Og utifra det vi kom frem til, så skulle det mekke til meg. Og så brått så bare, nei, vi kan ikke gi deg mer enn 50% rabatt. Jeg bare, ja, dæven 50 er jo greit liksom. Men så har jeg noen andre også som var interessert i å lage til meg. Jeg mener det er de samme som lager til David Bost og de der Neon kitsa der, for de ser heftig bra ut. Og det tenker jeg blir meget fett hvis det blir en realitet. Så jeg er veldig spent på å få i gang dekalgreiene der, og få deler, og gjøre EX1 til
min EXE, da, nå er det jo en vanlig 6 Days, og det er jo, 6 Days Decalen er fine dem. Jeg synes ikke de er stygge liksom, men det er jo veldig mainstream, holdt jeg på å si. Det er jo ikke noe spesielt med det. Jeg vil heller ha custom egne da. Og jeg er ganske sikker på at det kommer til å bli mye fetere enn Huskyen var. Huskyen var fin, jeg synes den var dritrå når jeg fikk på dekaler, men denne her skal bli så mye råere, altså. Dere må gjerne bare komme med kommentarer nedenfor på hva dere vil jeg skal gjøre med den. Underbars for eksempel hadde vært greit, for jeg savner å ha speil. Den her funker jo liksom, men ja, som dere ser. Så underbars, det tror jeg skal kjøpe, og så ta dem og sette på. Jeg har lyst til å ha sånne som går liksom fra hendene da, rundt sånn, eller fra holkene da, rundt sånn, det synes jeg er fett. Det beskytter også bra. Og så kanskje en annen framskjerm etter hvert, jeg vet ikke. Og SM-felger, selvfølgelig, alle kommenterer hele tiden. Hvorfor kjører du ikke på SM-wheels? Hvorfor kjører du ikke med SM? Bla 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 bla. Det er fordi jeg ikke har råd. Det er sinnssykt dyrt. Jeg prøver å høre litt rundt om det er noen som har noe billig og litt sånn. Men det er så vanvittig dyrt, altså. Så ja, jeg skal prøve å få tak i SM-felger så fort som mulig, fordi jeg begynner å bli drittlei crossfelger og den ristinga. Jeg likte crossfelgen i starten, og jeg liker den fortsatt, men det er greit liksom i bykjøring og sånt. Men når du kommer over 80 km i timen, fy søren når det rister og bærer seg, altså det er helt umulig å kjøre med, det er ikke litt digg engang. Jeg savner SM-felger også. Jeg kjørte jo MB Supermoto sin 500 på Kampenes. Helt sykt digg å kjøre med SM-felger, altså. Og så må dere sjekke ut linkene nedenfor. Dere kan kjøpe nøkkelringer, Quality Muffin Rear Brake Control nøkkelringer. Dere kan også kjøpe gensere og merch. Det er masse fett ute, liksom. Jeg har ikke reklamert så mye for det, så jeg burde kanskje gjøre det mer. Men jeg synes det er dritfett. Jeg hadde jo en sånn Rear Brake Control genser. Den ble litt for liten til meg, den krympet litt i vask, så jeg solgte den til Joakim Sundby, mot Supermoto på YouTube, shoutout til mot Supermoto. Den var for liten til han også, så han ga den til dama si. Den er rosa også, så den passer jo veldig bra. Men jeg synes den var dritfett, så jeg vurderer å kjøpe meg en til, liksom, bare for å ha. Så link til det ligger nedenfor. Jeg kommer sikkert til å legge noe sånn på skjermen og screenshots og greier. Og de nøkkelringene, det er fantastiske, altså jeg bruker den hele tiden. Den sitter jo på nøkkelen, så selvfølgelig bruker jeg den hele tiden. Det ser rått ut. Det er, altså, som det står da, fordelen er at det er lett å ta tak i med handsker på, fordi du har den lange nøkkelringgreia, og det er jo sant nok. Men det ser bra ut. Det koster 70 kroner, så det er ikke dyregreiene. Det er liksom... Det er verdt det, synes jeg, da, 70 kroner, og da støtter du meg litt også. Jeg får jo et par, 3-4 dollar. Jeg tror ikke det er så mye. Jeg tror det er 30 kroner eller noe jeg får hvis dere kjøper en sånn nøkkelring. Det er jo litt, og... Det som er kult er jo at dere har mitt merch, da, hvis jeg kan si det sånn. Og så hvis dere kjøper noe, ta gjerne bilder av det og legg ut på Instagram og tagg meg. Hvis dere tagger meg, så får jeg varsel om det, eller send meg en DM. Jeg ser alle DMs. Selv om jeg ikke svarer på alle DMs, så ser jeg alle DMs. Men send meg gjerne hvis dere har merch og sånn også, for det er fett. Da kan jeg legge ut bildene deres også, hvis det er liksom... Hvis det er bra bilder, da. Selvfølgelig. Som det blir med en gang dere får på dere merch. Jeg kjørte en tur i går i t-skjorte og kjørejakke, og det var så sinnssykt varmt, altså. Det gikk ikke an. Jeg svettet i hjel, og jeg kunne ikke stoppe. Jeg måtte kjøre hjem, for det var for varmt. Så i dag så tenkte jeg bare, nei, vet du hva? Det blir hettegenser bare, med armene opprettet. Tryner jeg, så ripp. Men, ja, det er så sinnssykt varmt, så jeg måtte liksom. Jeg anbefaler alle da, å kjøre i kjøreklær hele tiden. Det er sinnssykt viktig faktisk, fordi det er som det sier, dress for the slide, not the ride. Hvis du tryner i vanlige klær, så er du screwed, ass. Asfalten gnager seg gjennom, ass. Jeg kjører jo i vanlige olabukser også, fordi Kevlar-buksene krympa i vask dem også. Så hvis jeg tryner, det her går bort med en gang, og så går huden med en gang. Det er ikke mye igjen da, ass. Så jeg anbefaler ingen egentlig å kjøre i olabukser og vanlige klær. Moped er jo greit nok. Det er ingen som kjører med kjøreklær på moped. Man burde jo egentlig gjort det, men det er ingen som gjør det likevel. Men lettsykler og opp, kjør alltid med kjøreklær, ass. Nå har jeg kuttet ut kjørestøvler, og jeg er dum som jeg er. Kjører i ankelsokker og sånn Converse.
Hvis jeg tryner nå, så brekker jeg foten, og det er ikke bra i det hele tatt. Men jeg anbefaler alle virkelig å bare ta og kjøre i kjøreglede. Det er teit å tryne og drepe seg selv bare fordi man ikke gadd fordi det var varmt, liksom. Så jeg skal skaffe meg sånn brystplate og rustning da, fordi da kan jeg ha det under hettegenseren. Slipper jeg å kjøre med noen kjørejakke og svettehjel. Pluss da er jeg beskyttet. Så ja, det er å anbefale, altså kjøpe noe sånn cross-utstyr bare å ha. Nå må jeg snart kjøre hjem også, fordi jeg skal på hytta og bade med Frøya. Vi skal til Sverige etterpå, så vi må kjappe oss litt. Frøya er vel i Halden nå snart. Det tar jo litt tid å kjøre fra Fredrikstad og hit. Men det blir koselig. Jeg har ikke badet ennå i år, og nå er det 1. juni i morgen. Som vil si at det er 31. mai eller noe. 30. 31. Så jeg må få tatt og bade i det. Oi, det er snuten nå, ja. Shit, asj! En TC der uten frammekåpene, den ser jo helt skutt ut. Jeg tror jeg skal ta oss og runde av motorvloggen her nå, faktisk, fordi nå har jeg snakket ganske mye og mye rart. Så hvis dere lurer på noe, eller vil jeg skal snakke om noe i en motorvlogg, kommenter det nedenfor. Jeg tar gjerne imot tips, for det er ikke så lett å snakke om så mye. Jeg har lyst til å prøve å lage mer edits og sånn. Jeg tenker å lage en fra Meetup på lørdag, jeg gleder meg til det. Så tusen hjertelig takk for at dere så på. Husk å legge igjen en like, kommenter som sagt, og abonner hvis dere har gjort det. Så snakkes vi. Takk for at du så på. Ha det bra!